byggekomitee for en utbygging av en skole. Påbygg på en skole. Og da ba vi i byggekomiteen om et møte med lærerne for å høre hvordan lærerne ville ha det, liksom det var noen spesielle ønsker de hadde i den forbindelse og så videre. Og da, når vi da kom og møtte lærerne på lærerværelset, så var det bare damer. Og så spurte jeg liksom, men er det ikke noe feil her? Er det ikke noe som mangler her, sier jeg? Og de så seg rundt, og nei, alle var her. Det var liksom, skjønte ikke hva jeg holdt på med. Så sier jeg, men det er jo bare damer, sier jeg. Dere er jo liksom, hvor er det ikke mannlige lærere på skolen her? Nei, de hadde, i fjor hadde de hatt en lærer, og han sluttet heldigvis til sommeren, og de er så glad de var kvitten. Det fikk de seg til å si. Nå har jeg senere hørt at han var litt av en tulling, så det er ikke alle menn som liksom, kanskje er der de burde være. Men i alle fall, så var prinsippet, de savnet ikke menn i klasserommet i det hele tatt. De hadde det så koselig. Eller på lærerværelse. Så det har fått meg til liksom, det fikk meg til å undersøke litt grann, hvordan er det med, er det ikke noe forsøk på å få flere menn inn i skolen? Så jeg tok kontakt med kunnskapsdepartementet, og da ble oversatt en dame som da skulle jobbe med dette her, Gnist tror jeg det heter, eller noe lignende. Og hun sa, nei, det tiltaket der, den satsingen der på flere menn i skolen, det hadde de gitt opp, det var lagt ned. Ja, hvorfor det? Så, nei, det nyttet ikke. Det virket ikke. Så sa jeg, men legger dere ned fordi det ikke virker? Behovet er jo der like mye, ikke sant? Har de ikke da tenkt å satse mer og bredere? Nei, det var lagt. Jeg tror det var de rødgrønne som da satt med makten, så det kan vi jo skjønne på den måten. Men det vi også har hørt, det er at lærerlaget har vedtatt at det skal aldri være mer enn 50% menn i et styre i lærerlaget, eller foreningen, eller hva det er for noe. Det kan godt være 70 eller 80% damer, men aldri mer enn 50% menn. Og da begynner vi å skjønne, her er det jo en kvinnekultur som har det greit uten menn. Og da må jeg spørre deg, Steinar, er det sånn at lærerlaget ikke er interessert i eller jobber for kjønnsbalanse i lærerlauget? Eller hva er egentlig holdning? For det burde jo være et opprør der, hvor lærerne selv så. Dette er jo i strid med likestillingsloven. Her bør det jo være kjønnsbalanse. Hvor blir det alle gutta? Det er en ikke-sak. Det er rett og slett en ikke-sak. Det jeg kan si er at den beste rekrutteringen i forhold til å få menn til skolen, det er å ha menn i skolen. For de skolene som har menn, de får flere og flere menn. Og da jeg er ute og søker jobber, så er jeg jo, det er det første jeg spør om, er det et mannmiljø her? Er det et fotballag? Er det noe som helst slags gutteaktiviteter her? Fordi jeg kan ikke sy, jeg kan ikke strikke. Jeg har mat og helse og kjøkken og sånn, jeg er glad i å lage mat. Men jeg hater pissprat. Jeg er for å teste og evaluere, ikke ta som Ole Brom sier til Nasse Nøff. Da. Nasse Nøff sier, tenk, vi går gjennom skogen, tenk om et tre faller i hodet på oss. Og så sier Ole Brom, ja, tenk om de ikke gjør det. Og det er min hverdag i skolen. For det, med damer så faller alltid et tre i hodet på deg, ja. Men jeg har jo, ja, så det er det jeg kan si. Hvis du vil lage en skole og få noen menn ditt, så få en mann først, få en kul mann, så få en mann til, kanskje en mannlig leder. Der jeg jobber er vi mange menn, og vi blir bare flere. Men vi tar det jo fra de andre skolene, da, så de har ikke noen flere igjen. Sånn er det. Jeg kan jo kort si da, at jeg jobber på Young Skole, og vi har gitt iPad til alle unga, og det er en kjønnsutjevner. Plutselig er ikke det med å lage bord og skrive pent lenger enn kvinnegreie. Gutta er like kritiske til sitt eget arbeid, og de har finmotorikken og så videre. Det er en kjønnsutjevner. Ikke iPad generelt, men nettbrett. Å tenke i de baner, da begynner vi å tenke litt.